Muntlig presentasjon av fordypningsoppgaven. Dette her er Ingvar Ambjørnsen, forfatter til begge bøkene jeg leste. Han er norsk forfatter. Begge tekstene jeg leste, tema var kjærlighet, detektiv og rasisme. Og begge bøkene var skjønnlitteraturtekster. Min opplevelse da jeg leste begge bøkene var at jeg ble veldig spent og ville lese bøkene igjen. Jeg lærte mange nye ord av bøkene jeg leste, nye bøker og selvfølgelig ny forfatter. Tekstene var veldig bra. Det var bra skrevet. Og jeg kan anbefale de bøkene til alle som har lyst til å lese gøye bøker, og som liker kjærlighet og detektivbøker.